Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på etterkrigstiden i Norge, og da spesielt utenriks- og forsvarspolitikken. Vi skal se på hvordan da, ikke sant, fredsoppgjøret og kan si Norges nøytralitet blir utfordret. Men vi skal se på også da hvordan da velferdsutviklingen i Norge på 1900-tallet og hvilken betydning dette her fikk for menneskers liv. Norge forsøkte de første etterkrigsåra da å manøvrere i dette politiske landskapet, altså som skjedde da et oppgjør etter 2. verdenskrig. Og de prøvde å balansere da sin nøytralitet mellom Sovjetunionen og USA. Og de tar det de kaller brobyggerrollen. Også tanken er at man må ikke provosere stormakten Sovjetunionen, altså fra 1945. Man ønsker ikke provosere det, fordi man var redd for eventuelt hva Sovjetunionen måtte gjøre. Og man trodde og var på en måte veldig sentral i etableringen av FN, og trodde kanskje at FNs kanskje sikkerhetsnett da, var nok. Og når vi i tillegg får, kan si, Norge får da den første generalsekretæren, Trygve Lie, så gjorde jo dette her noe med denne brobyggerrollen og troen på det da. Men utover på 40-tallet så ser vi jo tydelig at det blir etablert en kald krig, og nå tvinges mer eller mindre denne nøytralitetspolitikken. Og vi må på sett og vis velge side etter hvert som det kommer. Selve Marshallhjelpen, det at vi mottok Marshallhjelp, det for så vidt er første, kan si, trinn mot det jeg kaller en vestvending da. Kan si innenrikspolitisk så begrensa det på sett og vis da det vi kaller planøkonomien, som Arbeiderpartiet kanskje var villig til å føre. Fordi altså når denne kalde krigen da på en måte etablerer seg, vi skal se litt på noen hendelser som har betydning for Norge da, og Norges valg da. Men det er klart med at vi da omfavner Marshallhjelpen etter hvert, så er liksom NATO-medlemskap det neste. Og disse lånene som vi fikk gjennom Marshallhjelpen, det gjorde jo at Norge ble raskere gjenoppbygd. Her ser dere landene i Europa som mottok Marshallhjelpen vår og omfanget da. Og denne Marshallhjelpen, som var amerikanernes gaver og lån da, til Europa for å på en måte stabilisere Europa, eller spesielt av Vest-Europa, det kom jo med noen forpliktelser. Og det gikk på at landene som mottok Marshallhjelp skulle samordne sin økonomi og på en måte åpne for handel mellom landene. Så det var det motsatte av det Sovjetunionen måtte la til rette for, altså en streng statssentralisert planøkonomi. Så velger da Norge og også Arbeiderpartiet på en måte, som er i regjeringsposisjon, de omfavner dette her. Og det gjør også at vi får en sterkere markedsøkonomisk tenkning, da, i hvert fall i eksporthandelen. Så det systemet vi snakker om her nå, det gjør at norsk økonomi vendes, kan si, utover da. Og spesielt da til disse landene som på en måte inngår i dette samarbeidet, som vi i dag kaller OECD-landene. Her ser dere, kan si, den todelinga i Europa som kommer, det vi kaller jernteppet. Altså det som er merka med rødt er jo Sovjetunionen og, kan si, sovjetallierte land. Og dere ser jo da at Europa blir delt i to, og det er litt av den samme, kan si, tendensen. Altså de som mottar Marshallhjelp, de blir også etter hvert NATO-medlemmer. Så vi får på en måte delt Europa.
Og det tvinger også fram handling i Norge. Med den kalde krigen som bakteppe, så tvinges mer eller mindre Norge til å ta stilling, og kan si, de som er sentrale er jo de som er i flertall, og det er Arbeiderpartiet. Og nå kommer da dette, det vi kaller oppgjøret med kommunisten i Norge. Gerhardsen selv uttrykker, altså det er et kupp i Tsjekkoslovakia som på en måte tvinger tsjekkerne inn i kan si, den sovjetiske folden. Finnene mottar i 1948 en sånn type vennskapsavtale, og som de måte må mer eller mindre undertegne, for finnene opplever for så vidt den sterke naboen veldig tett innpå seg, og må føye seg til det, i stor grad da, etter hva Sovjetunionen ønsker med Finland. På bakgrunn av det så uttrykker Einar Gerhardsen at vi er redde for at Stalins ønske om et sikkerhetsbelte, som dere ser her, ikke sant, i Østeuropa, altså det skal omfavne Norge. Så denne nøytralitetspolitikken vi har ført, den tvinger oss på sett og vis til å handle mellom si, øst og vest. Og da kommer denne berømte Kråkerøy-talen i 1948 på bakgrunn av dette der da. Hvor det står i talen, det er den fare som det norske kommunistpartiet til enhver tid representerer. Den viktigste oppgaven i kampen for Norges selvstendighet, for demokratiet og rettssikkerheten er å redusere kommunistpartiet og kommunistenes innflytelse mest mulig. Her kommer på en måte bruddet. Altså Norges kommunistiske parti har jo på en måte på sett og vis utgått fra Arbeiderpartiet, men det er så sent som altså så til tilbake som 1923. Men og det er, de inngår i denne splittelsen i arbeiderbevegelsen da, i kan si, reformister som Gerhardsen refererer til, og kommunister som er mer revolusjonære. Med det så svekkes NKP, og kommunister i Norge, som det skjer i andre kan si, NATO-land og i USA, de opplever en enorm overvåkning, for de blir sett på som eventuelle spioner innenfor, da, altså innenfor den norske staten. Da. Så det foregår da, kan si, en massiv overvåkning, både lovlig og ulovlig. Og i Norge så blir vi da til slutt medlem når NATO dannes. Skal vi se litt mer spesifikt på hva er det som gjorde at vi ble NATO-medlem. Her ser dere kan si, NATO-flagget. Og i realiteten så er det sånn at spesielt da innenfor Arbeiderpartiet så tvilte man seg frem til NATO-medlemskap, heter det av historikere. Og det er jo da akkurat denne kalde krigen, det tvinger fram handling. Og den fremskynder også denne endringen i da det, kan si, partiet som er med makten, som er Arbeiderpartiet. Og du kan si, blant de borgerlige partiene, så er det en bred oppfatning at Norge må bli medlem av NATO. Så det handler veldig mye om hva Arbeiderpartiet foretar seg. Og det er en del skepsis, det å forplikte seg militært, da, det er liksom, går imot da, den store arbeidertanken om at arbeider i alle land foreneder. Men med utgangspunkt da, i ledelsen i partiet, og at Gerhardsen på en måte havner på NATO-siden, så er det da på sett og vis et landsmøte i Arbeiderpartiet i 1949 som overtaler landsmøtet til å gå inn for norsk NATO-medlemskap. Og sånn er det jo når landsmøtet, eller flertallet på landsmøtet, går inn for noe, så slutter alle de andre seg bak dette forslaget. Og med det så får vi et brudd og en, kan si, en nyorientering i utenrikspolitikken. Kan si, med andre verdenskrig og okkupasjon som en bakteppe. Da.
Og Norge blir da medlem av NATO, som i realiteten er da en felles forsvarspakt, der ett angrep på ett medlemsland regnes som et angrep på alle. Og det er sånn Norge skal på en måte sikre sin eksistens da, med da Sovjetunionen som nabo. Her ser dere ganske raskt, da. Det går ganske fort her, men i 1949 så var det de opprinnelige landene, så har jo NATO-utvidelsen vært kan si, veldig stor, spesielt da etter den kalde krigens, altså murens fall. Og med tanke på utviklingen i Ukraina i dag da, og eventuelt NATO-medlemskap. Som sagt så var, eller så vedtok i hvert fall Arbeiderpartiet da i 1949 å bli medlem av NATO. Men det fantes krefter innad i partiet som var NATO-motstandere. Og etter hvert så på en måte bryter jo disse her med på en måte partiets tanker om NATO-medlemskap og er ikke kanskje lojale overfor det da. Utover på 50-tallet så kommer det en avis som heter Orientering. Etter hvert så foregår det ekskluderinger av de som da er i NATO-motstandere. Og til slutt så stifter de da Sosialistisk Folkeparti i 1961. Og det som nå skjer er at disse kommer i vippeposisjon med to mandater i 1961, så Arbeiderpartiet mister flertallet. Men det handler også om grupperinger da, etter hvert som atomvåpen blir veldig synlige, og stormaktene på en måte har det, og trusselen om bruken. Så oppstår det også på en måte en bevegelse som kjemper imot atomvåpen, spesielt da på norsk jord. Og det her må til slutt regjeringen da, og stortingsflertallet forholde seg til, og vi får det som heter basepolitikken. Gjennom da, kan man si, aksjoner og demonstrasjoner i gatene. Og ideen er at det skal ikke være atomvåpen på norsk jord i fredstid. Det er hovedtyngden da, i basepolitikken. Og om det har skjedd, det vet vi jo ikke, spesielt etter at man får atomdrevne ubåter, men offisielt så skal det ikke plasseres atomvåpen på norsk jord. Og den politikken har jo på en måte fortsatt da. Nå kan det være greit å oppsummere litt grann her nå. Problemstillingen er altså, forklar hvorfor Norge forlot nøytralitetspolitikken til fordel for NATO og en vestvendt utenrikspolitikk. Det her, altså NATO-medlemskapet, det gjør at norsk utenrikspolitiske synspunkter er på en måte lagt, fordi vi må inngå på en måte på NATO-siden.